Hei, nå skal jeg presentere et alternativ for tolking av diktet fra en annen virkelighet. Det er altså skrevet av forfatteren Gunvor Hofmo, og det er det som har gitt tittelen til diktsamlingen fra en annen virkelighet, som det ser, fra 1948. Dette er et dikt som jeg ikke har lest med elever før, som jeg kjente litt dårlig før jeg setter meg inn i det nå. Og jeg skal prøve så godt jeg kan for å forklare tolkningen min før dekko. Vi begynner med form. Det ser jo at dette er et dikt som er i en strofe. Det er ikke delt inn på noen måte. Det kan likevel legge merke til at det blir brukt punktum og begynner på ny setning. Så det på en måte består av flere setninger. For eksempel så er første linje, da er en setning. Så begynner de med en ny stor bokstav her, som varer hittil ensomhet. Og så blir det ny, sant? Så det er på en måte inndelt likevel, men det er ikke delt opp i flere strofer. Det ser jo også at lengden på verslingene varierer ganske mye, og det er ikke noe fast ved den formen her, men en slags inndeling har vi likevel. Den virkningen eller funksjonen da at det er en hel strofe som er ganske lang til å være dikt, det er jo at det understreker på en måte da at det er ikke noe pause her. Det bare fortsetter og fortsetter og fortsetter uten pause, og da kan jo uttrykker jo på en måte tematikken, og i alle fall delvis. Det passer godt sammen. Vi kommer tilbake til tematikken etterpå. Til motivet. Og motivet her kommer egentlig allerede fram i tittelen, som er fra en annen virkelighet. Sentralt poeng i dette diktet her er jo at dette lyriske eget som fører ordet, som på en måte forteller om sin egen situasjon, befinner seg i en annen virkelighet enn de andre menneskene som hun viser til her. Og hun skildrer da den andre virkeligheten som hun opplever. Her kan du se litt hvordan dette her med at det lyriske eget opplever at hun tilhører en annen virkelighet. Her ser det i begynnelsen, så står det alt for nær var jeg tingene slik at jeg brant meg igjennom og står på den andre siden av dem. Hun står altså på andre siden av det hun kaller for tingene. Og da kommer fram flere ganger, blir gjentatt, jeg er på den andre siden, står det flere ganger, jeg er et menneske kastet ut i grenselandet. Det er tydelig at hun plasserer seg i en annen virkelighet enn det som andre mennesker tar del i. Her har jeg prøvd å illustrere hvordan den andre virkeligheten blir beskreven. Det ser at det står at lyset ikke er skilt fra mørket, ingen grenser er satt. Det er altså en slags sånn lovløs og grenseløs plass å være. Og der er det veldig ensomt. En stillhet som kaster meg ut i universet av ensomhet. Og den ensomheten, den er altså uhelbredelig. Den kan en ikke gjøre noe med. Og så beskriver hun to ting som hun gjør. Jeg kaller henne for hun. Det er jo det lyriske eget som gjør det. Jeg ser jo for meg at det er en kvinne i og med at forfatteren er det. Det er bare sånn som jeg tolker det. Det er selvfølgelig ikke noe som en kan peke på i diktet som sier det. Men for enkelhets skyld så gjør jeg det her. Hun sier da, jeg svaler med hånd i kjølig gress. Og dette graset da, kimene klokker av sorg og bitter forventning. Og så heller hun håndene til noen. Men dette mennesket er tåke av ensomhet og angst. Det er klart at det er mange problematiske ting i den virkeligheten som hun befinner seg i. Og på slutten så beskriver hun stillheten hører jeg bruse, stillheten hører jeg rope. I den andre virkeligheten. Så videre til virkemiddelbruken. Og sånn som jeg tolker det, så er kontrast et veldig sentralt virkemiddel i dette diktet. Jeg nevnte at det var et lyrisk eg her, og det er
Dette lyriske eget beskriver da sin egen situasjon. Jeg tenker at det er da som er på en måte hovedmotivet her. Og det gjør hun blant annet ved å bruke kontrast. Du ser at hun nevner seg selv mange ganger her. Hva som har skjedd med henne og hva hun gjør for noe. Hun nevner også kontrasten til, altså det er snakk om dine øyne, da er det jo snakk om en person og et menneskes hånd. Det altså, hun forholder seg altså til en annen person, da trenger ikke nødvendigvis samme person, da vet vi ikke, men jeg ser på en måte for meg at den personen da, dine øyne, ikke deres øyne, men sant, det er en person, men at den personen som hun da henvender seg til, representerer på en måte alle de andre, sant? At det ikke bare er en enkelt person, men en enkelt person som en representant for fellesskapet, som på en måte bor i den andre virkeligheten, den som hun ikke er i selv, tenker jeg litt da. Så det er tydelig at hun er mer opptatt av å beskrive sin egen situasjon enn å kommentere den situasjonen som de andre er i. En annen kontrast er hvordan det henger selvfølgelig sammen med dette at hun opplever en kontrast mellom seg og andre, men også en kontrast mellom de virkelighetene som de lever i. Her er det to eksempel som jeg vil trekke fram. Denne konkrete handlingen at hun, jeg svaler min hånd i kjølig gress. Og da kommenterer hun da, det er vel virkelighet nok for dine øyne. Og da tenker jeg at det kanskje ligger i det at det er vel ikke noe, på en måte, noe stor sak for deg. Sant? Det er en helt konkret handling. Men for hun som er i den andre virkeligheten, så er da den handlingen å stryke hånden gjennom graset en mye større og mer betydningsfull ting. Sant? For disse gressstråene er ikke bare gras, men de er da kimende klokker av sorg og bitter forventning. Så jeg tenker jo da at den enkle opplevelsen som hun får av å føle graset, den er mye større for hun enn det er for de andre. Og hun følger det opp med, det holder et menneskes hånd, og ser inn i et menneskets øyne. Men siden hun er på den andre siden, så er de mennesker som er der som hun er, kanskje hun viser til seg selv, det som kjennetegner dem er ensomhet og angst. Så jeg tenker at hun uttrykker at hun er nær andre, sant? For hun holder jo nok en annen i hånden, da må du jo være nær den. Men likevel så er de ikke samme virkelighet. Så vil jeg peke på virkemiddelet metafor, som også er veldig sentralt i dette diktet. Og jeg har markert de metaforene jeg vil kommentere her. Jeg nevnte jo i stedet når vi snakket om motiv, at hun snakket om tingene, uten at hun definerer hva disse tingene er. Men hun var i alle fall altfor nær deg, slik at jeg brant meg igjennom. Hun må da ha en slags brann som gjør at hun kan lage seg en vei gjennom disse tingene da. Og komme til den andre siden, altså til den andre virkeligheten sin. Og i neste linje så står det, lyset er ikke skilt fra mørket. Og jeg tenker at det da er en metafor som uttrykker at det er ikke noen grenser eller noen rammer i den andre virkeligheten. Det er på en måte et slags kaos der. Så har vi disse gressroer, kimende klokker av sorg og bitter forventning. Og det er jo disse som hun tar på med hånden, sant? Og den handlingen da at hun måtte føle på disse stråene, da er på en måte, det gjør hun da, altså en klokka kan jo gi et slags signal eller en sånn lyd, sant? Den uttrykker da en sorg som på en måte hun føler, tenker jeg. Og så har vi
den andre situasjonen når hun holder noen i hånda. Mennesket er en tåke. Så det er jo en typisk metafor. Sant? Det er ikke mennesket er som en tåke, men mennesket er en tåke av ensomhet og angst. Og da, hvis du er en tåke, skodda, som jeg vil si da, da er det jo noe uklart. Du klarer ikke å se klart, fordi at skodda den dekker på en måte til det du vil se. Og så ønsker hun at hun var en stein som kunne romme denne tomhetens tyngde. Og den steinen som hun ønsker å være, den skulle ha plass til hele den tyngden som hun føler, for det er så tomt i den andre virkeligheten. Og enda mer på en måte far out på neste, var jeg en stjerne, altså på himmelen. Her er det snakk om to naturelement, sånn stein og stjerne. Stjerner som kunne drikke denne tomhetens smerte. Og da er med enda en på sånn metafor på flere nivå her, fordi at en stjerne blir jo personifisert i tillegg her, for stjerner kan jo ikke drikke, sant? Og å drikke smerte går jo heller ikke, så her er det en ganske kompleks metafor. Som jeg tenker uttrykker først og fremst hvor vanskelig hun synes det er å befinne seg i den andre virkeligheten. Vi tar også med virkemidlet gjentakelse. Det ser at jeg har markert noen gjentakelser. Og det er jo mange ord som blir gjentatt, sånn som virkelighet blir gjentatt hver gang, men jeg tenker det er kanskje ikke først og fremst det lyriske virkemiddel som skaper rytme eller klang her, men at det heller viser at det er det som er motivet da. Men det jeg tenker at det som jeg har markert her er noe som har en funksjon utover det da. Så da at hun gjentar ensomhet forsterker selvfølgelig at hun føler seg, sant? Det føler seg ensom, uhelbredelig ensomhet. Og da at det er vel virkelighet nok for dine øyne. Du understreker jo forskjellen, sant, kontrasten mellom seg selv, hvordan hun oppfatter virkeligheten og hennes virkelighet, og virkeligheten for andre. Og dette her med at jeg er på den andre siden, blir også gjentatt, veldig tydelig plasserer seg i den andre virkeligheten, og ikke i virkeligheten der andre er. Så har jeg tatt med et slags sånn her, det lille her, noe som på en måte viser hva hun ønsker, men at hun ikke kan oppnå det. Og om jeg var en sten, sant? Som kunne på en måte, den vi snakket om disse metaforene i sted, men hvis hun hadde, den metaforen uttrykker kanskje at hvis jeg hadde klart å takle situasjonen min da, det er kanskje da hun mener med disse metaforene, hvis jeg hadde klart å på en måte ta inn over meg eller takle den tomheten som jeg opplever. Det er vel kanskje da de to metaforene uttrykket, sant, som hun gjentar her, er jo ikke akkurat sant om hun var en stein, om hun var en stjerne, men det er for lov til å unnske at hun var noe annet. Men det gjør at mennesket kastet ut i grenselandet. Og hun er på en måte dømt til den posisjonen, uten at samme hva hun unnsker seg, så er det på en måte ikke noe håp for at hun kan kunne klare å takle den tomheten da, kanskje, vi kan si. Prøve meg på å formulere tema, og jeg tenker at i første verselinja, der er det snakk om syk blir en av ropet om virkelighet. Og jeg tenker at her er tema sykdom, i alle fall et sentralt tema her, nærmere bestemt psykisk sykdom. Fordi at hun sier jo egentlig helt konkret at syk blir en av ropet om virkelighet, da på en måte tilhører den virkeligheten som andre tilhører. Og jeg bare tok med de andre markeringene her for å vise at hun føler sterkere enn andre. En stillhet som kaster meg ut i universet av ensomhet. Den stillheten har altså stor makt og kaster henne ut i noe. Og når hun berører grasstrået, så er det mye en sterkere opplevelse for henne enn for andre. Og stillheten hører jeg bruse, sånn stillhet er på en måte bråka, og den roper. Og det er jo noe som uttrykker at sanseinntrykket for hun som psykisk syk er mye sterkere enn for andre. I tillegg til psykisk sykdom så kan vi vel se andre ganske sånn typisk modernistiske tema i dette diktet, som for eksempel ensomhet, tomhet, det henger jo selvfølgelig litt sammen, og da er vi utenfor fellesskapet, da at du plasserer seg selv i en annen virkelighet enn den
andre har jeg jo en ganske tydelig bilde på at hun ikke føler seg som en del av fellesskapet.